Nasjonaldagen 1939. Fotografen står syd for Borgheimkrysset, utenfor den nå revede middelskolebygningen. Barnetoget gikk fra Borgheim til Stangeby og tilbake til Tinghaug. 1905 var året for det første barnetoget på Nøtterøy. Realskolens Grønnrus leder toget. Rektor Jakob Rødland. Lærer Ivar Øverland. Lærer Daniel Valrygg. Politibetjent Tanstad leder toget opp mot Tinghaug fra Semsveien. Bygningen som stadig dukker opp i høyre billedkant er e-verksjefens bolig. Den er nå revet til fordel for Nøtterøy kulturhus. Marie Eriksen bærer Nøtterøy husmorskoles fane. Husmorskolen hadde i 1939 tilholdssted på Torø skole. Lærer Hans Eriksen foran Teie skoles fane. Lærer Thomas Nilsen med Fønland skoles fane. Lærer Eugen Wilhelmsen i glimrende 17. mai-humør. Lærer Asbjørn Kolstad. Nøtterøy mannskor med dirigent avsynger tradisjonelle og gode nasjonale sanger foran Tinghaug. Og dermed toner sist...